8 det var skrånne i Sunset-kappers nye håndball til sundagen, ta Stjøtnan heimevel tog mot VP. Under disten var Stjøtnan 8 li i deltene, men sundagen var det for den nekva VP som var nekta bedre li. Vi holder ikke var VP i 8 ved 4 målen, og touchmotor inn i seitenhollag var stående 18-12 til gestene. Senast kvarteret koppa i alt hova høtti. Veljan til Stjøtene og ikke minst Kristina Kvikseiti i malen fikk veldig tak av VP, og hova spære målager så etnast ikke VP at avgja disten. I stedet kunne Stjøtene tog en teplan 25-24 sier heim, og så nok ønsken i om at det var her som enda overvast i deltene. Stjøtene er 3 stig framan på VP og er mest som viser i at komme i finalene.